Hei, velkommen til Bestemann Takas. I dag skal jeg bare si en ting. Nei takk. Ja, ikke at spillet nei takk. Jo, det faktisk nei takk, men ikke at jeg sier nei takk til spillet. Åh, det var teit. Men ok, vi sjekker ut. Nei takk. No thanks. Hello. Det spillet nesten idiotisk enkelt. I det munket her så det kort som går fra 3 til 35. Men, 9 tilfellige kort fjernet av spill som ingen ser på. Så noen av kortene selvfølgelig vekk I. Men på min tur, trekk et kort, legg den ned, har jeg lyst på det kortet. Hvert kort her verdt poeng, og du ønsker ikke poeng. Nei, nei, nei. Disse brikkene her, det minuspoeng, og det vil du ha masse av. Så disse skjult på hånd, ingen vet hvor mye jeg har, men sier 3 poeng. Ja, ja, 3 poeng ikke så mye siden 35 på en måte det høyeste. Så kanskje jeg har lyst på det, men hvis ikke, så legger jeg bare markør på pass. Så tar andre spillere og velger, skal de ta kortet eller ikke? Ok, neste mann tar kortet inn. Fordi I effekt så dette 3 poeng minus 1, så det 2 poeng. I tillegg så får han en markør han kan bruke senere. For hvis jeg går tom på markører, så sliter jeg, da må jeg ta inn kortet. Ok, han tar kortet. Nå skal han igjen velge neste. 29, har han lyst på det? Haha, nei takk. Neste spiller, nei takk. Nei, nei takk. Og sånn går det noen runder, og så begynner det å bli litt fristende her. Plutselig det haugevis med markører. Ok, jeg tar inn det kortet her. Da har jeg 29 poeng, men jeg fikk også masse markører. Tingene nå. Hvis jeg får 28 I tillegg, så det en slags rekke. Og hvis jeg får flere kort I en rekke, så det kun det laveste kort som gjelder. Så hvis jeg får 28 når vi har masse markører på, så jeg tar inn det, så har jeg på en måte fått enda et minuspoeng. Ikke 28 nye poeng. Eller kanskje får 27, som jeg kan få 28 på senere. Men det kan jo være at det til de nye kortene som på utsida også. Men det så enkelt spill. Se tilfellet her da. Da har jeg da 28 poeng, for det den serien. Men jeg har 26 poeng. Jeg kan ikke legge den sånn, for det ikke serien. Da hopper det over et tall. Så kommer en annen spiller som du. Han flipper opp 27. Han vet at jeg har tatt inn mange kort I samme serie. Så kanskje han tar kortet til seg, bare for å sabotere meg. Men det kan godt at han sier nei takk, og legger en av sine markører og sånn. Ok, da kommer det til min tur. Selvfølgelig tar jeg den inn, for da kan jeg legge den der. Og så kan jeg flytte 26 poengen min opp dit. Så da mistet jeg I essens 26 poeng. Det jo fantastisk. Og jeg fikk da en ny serie der. Og spillet tilbyr mye god underholdning. Det enkelt å lære, og det morsomt. Og det spennende også. Særlig for du vet jo ikke hva som finnes inne her. Kanskje ikke 27 finnes I bunken helt tatt, fordi de fjernet I begynnelsen av spillet. Eller et av de ni. Så det mye spenning der. Og det et kjempegøy filler. Lett å ta med, ta liten plass og... Som sagt, fryktelig enkel å lære, så det en enkel anbefaling for meg. Ok, takk for at du så på. Jeg håper å se deg I neste episode av Brettspill med Takas. Vi ses!